Den spilles av skuespillere kjent fra Downton Abbey og fra rockegruppa U2. I spent all of my life behind a drum kit and I've enjoyed that, but I needed to try and do something else, and for me this is like standing on the edge of a cliff because I'm not comfortable with it. Det er fantastiske skuespillere å jobbe med. De er som en drøm. Jeg er midt i en drøm. Jeg kan nesten ikke forklare det som annerledes. Action!